kamera da. En av gangen. Ikke slåss som oppmerksomheten. Ja, vi kjørte fra byen i går. Kom opp på Pers Hotel, hadde en gøy fest og en god middag. Og i dag så stod vi opp og kjørte rett på isbanen og har lekt oss siden. Så etter dette så skal vi ned på beach party på Pers igjen. Og så skal vi da ha det litt gøy å drikke noen øl. Hva har du vært ute på? Ja. Fortell, hva er forholdene? Jeg har vært her oppe mye, og det har vel aldri vært bedre forhold enn det i dag. Så fra mitt ståsted så kunne ikke det vært bedre. Kult. Takk skal du ha. Var det Henrik? Ja. Nei, Paul Simon. Paul Simon, ja. Vi har hatt en utrolig kjekk dag. Veldig lærerikt. Mange har fått prøvd sine egne biler. Vi har kjørt rallybiler. Og så har vi hatt et leketøy på fire hjul fra en UTV, jeg tror det heter. Så det har vært ekstremt artig. Så det har vært helikopterflygning. Folk har koset seg og fått fine overflygninger. Og spist god lunsj har vi spist. Og ja, alt i alt veldig fornøyd. Masse positive tilbakemeldinger. Kommer vi til å gjøre det igjen? Ja. Har det vært noen uheld? Det har vel ikke vært noen sånn... Ikke noen sånn store uheld. Altså, det har vært noen som har måttet fått hjelp og trukket ut av de fantastiske barnemannskapene vi har. Men ingenting er alvorlig. Hvordan har du vært ute på i dag? Nei, det har jo vært gøy da. Det har vært i en god del snøfonder da, men... Men går nå fremover, blir jo dratt løs. Jeg så du sto stille en stund borte i svingen der. Hva har skjedd da? Nei, han lå jo oppe på en snøfond da. Det var ikke helt... Ja. Var det dårlig før, eller? Du som kjørte for fort? Det er nok mer som kjører for fort. Og så at jeg ikke kjører på piggfritt med så mye hester. Da, det blir kanskje... Jeg fortell hva bil du har. En Lamborghini Huracan 2016 modell. 610 hester, 5,2 liter V10. Så det er... Ja, veldig romantisk grønn til Lamborghini. Koser deg? Veldig, absolutt. The poison goes through my head, trying to strike me down till I'm dead. Am I better off if I stop? Boy, they got me high. Down.